hjem i dag. Her jeg bor på Fogner, så stig på. Da vi inne fra hula til Marte. Et rosa paradis. Lille hula mi. Ja. Jeg bruker ganske mye tid, men jeg liker meg best her. Det er vel her jeg føler at jeg har fått utnyttet best rommet. Ja. Med disse malkommodene, malt i samme farge som veggen. Da det jeg fikk. Hvordan farge er det på veggen og på kommoden? Det er Lightful Pink fra Jotun, som går igjen egentlig overalt her. Da har vi jo malmstativet, eller garderobstativet vårt, som er til malm. Det kommer i litt forskjellige størrelser. Her er det liksom etter ønsker man til selv. Ja, for her har vi satt det oppe på sånn 1,5 kommode omtrent. Og så har du litt ekstra plass her bak til å henge lengre ting. Akkurat nå har du rosa ski. Ja, jeg følte vi måtte matche garderoben. Det var det vi skulle gjøre. Så ja. Veldig bra. Og så har jeg pappa sin gamle kommode. Ja. Den måtte bli med fra Sørlandet. For å få noe gammelt inn her. Så den er fra, jeg tror den er fra 1800-tallet. Hva er det her slags vase? Du, det er Raji. Den heter vel Underkropp. Vil jo sagt rundt det kanskje, men ja. Det er så kult her også at du har tatt den der messingen opp fra håndtakene og på kommoden med lampa. Det er kjempefint. Så litt sort som Lord 5 fra Ruben. Dette er en gammel modell. Men vi har noen tilsvarende i butikk. Ja, for du får den enda i den 5-arms-modellen. Ja. Og så har man Birdie fra Norden. Som er med lang arm, så de er perfekt til sovebord. Veldig fint. Så har Flavia i eskefargen. Den er så fin. Og så har jeg New Waven fra Design by Us i rosa. I rosa. Den er et sukkertøy. Her er det malt i Depo Pink fra Jotun, det også. Her har vi malt taket også. Skulle egentlig være gult, men igjen så hadde alt mye maling og tålmodigheten spilt med en puss, så da ble det rosa. Så det funker det. Funker. Er det her det teppet du hadde på soverommet før? Ja, det er det. Og det tror jeg, det er mitt første ordentlige kupp jeg skal holde på å si. Dette fant jeg i Paris. Skulle ikke ha teppet. Var nede på Dagstor og plukket tepper, og det her kom frem, og jeg skulle ikke ha teppet. Det kom til leske, og jeg bare, jeg skal ha det. Ja. Så der tror jeg er noe av det jeg er mest fornøyd med. For det har jeg på en måte plukket ut helt selv. Det er nydelig. Så har det litt gule toner, det har rosa, det har lilla, ja. Vi har jo noen som ligner i butikken også. Det har vi. Og så har pappa bygd en liten sittebenk til meg. Den fungerer jo fint. Og så er det det siste. De investeringene man gjorde til leiligheten er vel egentlig den sittebenken under vinduet. Ja, og du er fær. Nei, det er ikke vi som har snekret derfor. Da hadde det kanskje ikke sett sånn ut, men... Men den er veldig kul, det ser ut som å flyte nesten. Det er vel trekanter under som støtte. Så det er en hobbyplate, eller MD, hobby. Med noen gode puter, og her kan man jo mikse og matche. Så her har man jo tatt igjen litt. Ja, det er rosa, men samtidig fått inn litt roker. Og så har jeg en Flavia blush i vinduet. Ja, den er veldig fin. Den gir fantastisk lys om kvelden. Og så fint med de rosa fargene. Den graderingen fra spisestua inn til soverommet. Så har vi fått inn litt nye lysestaker. Og jeg er jo den som aldri ikke husker å kjøpe alt jeg trenger. Så jeg kjøpte lysestaker og ikke lys. De trenger nesten ikke lys de der. Nei, de er skulpturinteressant. Så det... Så er Ruben-lampa igjen? Ja, det er... Vi, altså, det er ikke noe spons der, men vi er glad i Ruben. Ja, vi er det. Det er god kvalitet. Den er kjempegodt lys. Ja. Han gir veldig godt lys. Den er ikke dimbar, det er det eneste. Men den gir kjempegodt lys. Veldig bra AVS-belysning. Jeg ser en annen Ruben-lampa inn i stua, faktisk. Ja, alle er sånn. Det her er Lord 3. Ja. Den kan man også få. Den kommer også i en litt nyere versjon. Her er det messing og smoke. Og her er det jo masse valg man kan gjøre på kuplene. Du kan ha smoke, du kan ha opal, du kan ha en krist,
allerede, nei, vet du da. Fasettert. Ja, fasettert. Og gul. Og gul. Så hvis vi kan snakke om bomkjøp da, ja, så kan vi jo ta noe som er i dette rommet her. Ok. Jeg trodde i grunnen at det var et veldig godt kjøp. Det er et veldig godt kjøp, egentlig. Det er veldig mykt og godt. Men hvis jeg drar på besøk til noen, så har de som regel en liten sau som ligger i leiligheten når de kommer hjem. For dette teppet her fra Layered. Det er fantastisk, jeg elsker det. Jeg elsker det, det er så godt og mykt. Det myker opp, det luner på en måte det mørke rommet her, som er malt i serene blue. Ja, for her har vi også mattaket. Ja. Men her hjelper det også med alle de grønne plantene du har, synes jeg. Ja, det er litt sånn jungel her akkurat nå. En pute himmel her i sofaen. Jeg vet ikke, tenker på hvor mange penger jeg har fått ut nå. Så her har vi litt, har vi tigris igjen. Litt Christina Lundsten. Litt Anke Drexel. Mer Christina Lundsten. Og en liten Ruben, you don't say. Og så er det en ny bordlampe fra Norda. Ja, det er en ny bordlampe, ikke sant? Det er en oppbevaringskista som jeg har til det. Ja. Den tør ikke åpne, for der er det som ikke er tilbake. Det er oppi der. Det er oppi der. Ja, men vi kan ta en snik dit, så jeg kan se hvor gammel den er. Den er fra 1839. Og original rosa farge. Original rosa farge. Ja, eller du kan det av grønn først, og mal rosa. Og så mal rosa. Ja. Ja, ja. Men her er det til og med litt nesten serene blue, hvis man ser. Se der, det går i syklus av det her med farge. Ja, velkommen inn til det lyseblå soverommet. En eksakt kopi av det forrige soverommet jeg hadde i den andre leiligheten, bare en litt lysere farge. Her testet jeg ut Polar Blue fra Pure Original. Så her har vi gjort både tak og vegger, og nok en gang de famøse kommodene fra IKEA, malm, med svarte stillasstrenger. Ja. Så de fleste har vel sett det meste før her. Jeg skal jo si det at jeg har vært så heldig å få bo hos Marte i en liten periode nå under koronaen, mens jeg venter på ny leilighet. Og det har jo vært helt fantastisk for noe mer kjedelig enn å bo alene for tida. Det kan du ikke lete etter i min bok. Så jeg har koset meg veldig her. Så soverommet er jo som det egentlig har vært. Vi har brukt Ruben igjen, selvfølgelig. Miller Swing over senga. De beste leselampen. Fleksibel, kjempefin. Pyntet litt i vinduet med bilder og bøker. Tatt med meg kjøkkenbilder fra forrige leilighet inn på soverommet denne gangen. Jeg har bare ett speil. Jeg har to, nei, jeg har tre speil. Og speilboks. Og speilboks, ikke minst. Og en liten ny sånn kristallboks fra Nordahl. Så det vil egentlig si at vi snart kommer til å få se et helt nytt hjem fra deg da. Vi gjør det. Nå skal vi flytte, både jeg og Marte skal flytte, sånn at det her er liksom siste innspurt før vi skal gjøre noe helt nytt. Kommer vi til å se noe annet enn blått? Ja, det vil jeg tro. Men det kommer til å se helt annerledes ut, sånn at jeg har begynt å planlegge allerede, så det gleder meg kjempe masse. Så jeg har jo hengt mye her, men jeg har jo også hengt mye på kjøkkenet til Marte. Da jeg flyttet inn hos Marte, så var det kanskje litt så minimalistisk her inne. Det var kjøkkeninnredning, og det var noen hylle. Men hvis noen har sett kjøkkenet mitt, så kan de tenke deg hvor vanskelig det var å komprimere det inn til det her kjøkkenet. Her er faktisk mitt beste kjøp i det siste. Det er de her hyllene fra IKEA Enhet, som jeg fikk kjøpt. Og magnetoppheng og oppheng til kasseroller. Så fikk jeg liksom med meg en liten sånn, liten pakkeløsning da, for hybelivet her hos Marte. Så jeg koser meg veldig med å lage masse mat. Jeg har bare fylt opp alle overflatene hennes. Og lager masse mat. Innredningen er fra IKEA. Her er litt sånn falske blomster fra Abigail Ahern. Tekannen min som jeg elsker.
Og rett og slett bare brukte alle overflater opp på kjøkkenskap eller kjøleskap og vinduskarma og fått inn litt ekstra sånne her traller. Og nå tenkte jeg at jeg skulle lage litt lunsj til, som vi skal spise, så det blir bananpannekake i dag. Så denne krakken her, det er jo da Marte sin plass når jeg lager mat. Men akkurat her så fungerer han også som en slags krakk til å hente utstyr. Så her gjelder det også å bruke høyden, rett og slett.